når jeg har sittet hjemme i senga min i Norge og hørt om alle som har det vondt, og du ser det på nyhetene og du hører om ting, så har jeg tenkt at det finnes mye mennesker som blir født, og så har de en oppgave i livet, og så dør de. Og that's it. Fra Finnmark I Vadsø, og jeg bor I Sandnes. Jeg vel en person som veldig utadvendt. Jeg kan ikke definere meg selv som genert I det hele tatt, egentlig. Jeg en person som sier det jeg mener. Hvis det noe jeg lurer på, eller hvis det noe jeg synes urettferdig, så sier jeg gjerne ifra eller stiller gjerne spørsmål. Jeg kan godt finne på å kjøpe klær på både Big Book, Kinetrik og henne som Maurits. Men jeg en person som har lyst til å ha litt mer unike klær, og derfor handler jeg gjerne på Fretex I stedet for. I dag jeg på meg en genser fra Only, et skjort fra Big Book. Her har vi da klærskapet mitt. Vintage, Gina Tricot, Fretex, Hennes & Mauritz, Hennes & Mauritz og Gina Tricot. Jeg heter Ludvig, jeg 20 år, kommer fra Oslo, student. Jeg veldig glad I å reise, og veldig glad I å lage mat. Egentlig veldig glad I å nyte livet generelt. Da. Hvis jeg skal beskrive meg selv med tre ord, så vil jeg være sosial, engasjert og livsnyter. Jeg veldig glad I å kjøpe klær, spesielt når jeg ute og reiser. Og da hoper det seg veldig opp I klærskapet mitt. Og da det nesten sånn at man ikke klarer å finne igjen de klærne man faktisk vil ha på seg. Da. Ja, da skal vi begynne å sortere litt. Jeg synes det veldig fælt å si det, men av og til så har jeg kjøpt klær, og så har jeg endt opp med å ikke gå med det. Fordi at jeg ikke likte det likevel. Og jeg meldte meg på Sweatshop fordi jeg ville lære mer om tekstilindustrien. Fordi jeg ikke vet så mye om det fra før. Jeg 17 år og driver en av Norges mest leste blogger. Der jeg skriver om mote og klær og sminke og ting som interesserer meg. Jeg har opp til 10.000 lesere på bloggen min hver eneste dag. Og 81.000 følgere på Instagram. Mitt klesforbruk var ganske høyt før. Jeg kunne bruke 5.000 kroner på en måned. Men etter at jeg startet å blogge, så fikk jeg jo så mye klær at jeg tror kanskje ikke at jeg har kjøpt klær på kanskje et år. Den største forventningen jeg har å se hvordan arbeidsforholdene til tekstilarbeiderne egentlig for jeg har hørt at det ikke så veldig bra. Venner og familie veldig ivrige på at jeg skal være med. Og det var faren min som tipset meg om prosjektet. Og jeg også veldig spent på å se hvordan det der, etter å ha lest om uroen som har vært den siste tiden. Når jeg drar til Kambodsja og møter en tekstilarbeider, så vil jeg mest sannsynlig spørre om hvor de ser seg selv om et par år, og hva fremtiden deres vil bringe. Har de egentlig en fremtid? Mamma og pappa nok ganske nervøse for at jeg skal dra ned dit, men de støtter meg, fordi det her noe jeg har veldig lyst til. Nå skal jeg altså da reise til Kambodsja. Snurr. Skikkelig. Dritnervøs. Åh,
så smart. Nei. Jeg aner ikke hvor vi det. Hvor tror du vi Hvilke land grenser vi til? Hvilke land grenser vi til? Egypt. Etter å ha flyttet i over 20 timer, så kom vi endelig frem til Kambodsja, og da møtte vi Odun, som guiden vår. Og han virket som en kjempehyggelig fyr. Og han sa at han skulle vise oss markedet, det var det første han sa. Og han har virket litt sånn, han ville ikke avsløre for mye for å gjøre litt spennende for oss. Det var uvant å lande her nede. Det var varmt. Så var det ganske klam luft, eller det var liksom fuktig. Og jeg har aldri vært i Asia før. Så det er ganske annerledes enn det jeg vant til henne. Æsj! Du er borte så jævlig lenge. Du er så diva. Ja, kan ikke bæsje på flyet. Du turte ikke gå på do. Du turte ikke gå på do hele resten av flyturen. Anniken og jeg er veldig forskjellige på mange måter, men samtidig så kommer jeg veldig godt overens med henne. Vi tar ikke oss selv så veldig høytidlig, da. Vi var i Bangkok. Er du sjalu? Kjempesjalu. Jeg vil også kose med håret ditt. Vil du ha en chips? Ludvig vel en slags mamma-rolle for både meg og Anniken. Se der, bare se på de skurene der. Altså, det er jo ikke fort her engang, det er bare en grøft. Man skulle trodde vi var i Nairobi, liksom. Han er litt mamma. Det fant de noe å leke med. Og ja, han er ikke noe problem med å prate med han hvertfall, for han skravler en god del. Jeg synes det er helt sykt, det. Kan vi bli sjokolade fra Rone nærmene? Jeg liker ikke sjokolade. Dere kommer til å få et så søtt forhold. Jeg skjønner, leier meg allerede. Nei, jeg ikke det. Sjukk, Frida, hva du skulle si. Altså, det er jo helt sinnssykt mye støve. Det er jo ikke, altså, alt er jo bare jord. Ja. Altså, jeg lurer på om det er sånn kvinnedominert yrke å jobbe i fabrikk, eller om de liksom er satt til å selge de der bensingreier på Pepsi-flasker. Jeg tror liksom... det er mest kvinner som syr, egentlig. Det virker jo sånn. Du ser bak der, da. Det er jo så støvete. Det kan jo være derfor folk går med munnbind. Hvor mange er det som dapper her hvert år, da? Da vi hadde kjørt gjennom industriområdet, så skulle vi plutselig gå ut av bilen og dra på et marked. Da vi fikk beskjed om at vi skulle på et marked, så trodde jeg det skulle være et turistmarked. Det viste seg å være et marked for lokale i Phnom Penh. Levis. Det ser litt brukt ut da. Det er litt sånn flekkete og... Ja, er det? Den var litt kul da. Se, du den. Den med mønster på. Den kunne gått liksom. Den ligner litt på en som du er, Frida. Hæ? Ja. Men de er så jævla små. Klærne på markedet var ganske slitt. Noen av dem så ganske nye ut. Og det var ofte klær jeg kanskje har sett, har blitt solgt i Norge kanskje for 2 år siden, eller enda lengre tid siden, da. Det her er jo noe som jeg har sett venninna mi har gått med noen lignende på. Dette kunne vært sånn typisk big book. Den her er fra Kambodsja, se. Kortreist. Made in Kambodsja. Det er sykt å tenke på at den er lag bort i gata, liksom. Det var veldig spesielt å gå på markedet. Det var... ikke sånn som jeg trodde det hele tatt. Det var mye sand. Mye støv. Det var mye skur av blikk. Det var veldig... Det var mye verre da, enn jeg hadde trodd at det skulle være. Forventningen min til turen er jo, etter å ha vært på markedet i dag, å kanskje se disse menneskene litt på nære hold. Kanskje bli bedre kjent med enkeltmennesker og høre hvordan deres hverdag er. Siden jeg vet såpass lite om hva vi kommer til å gjøre, siden mye vil være overraskelser og sånt. Og da tenker jeg, hva skal jeg se frem til hvis jeg ikke vet hva som kommer? Jeg har ikke så veldig mange forventninger videre egentlig, fordi jeg vet egentlig ikke helt hva vi skal. Det har ikke blitt sagt så mye. Jeg gleder meg til å se hva vi skal videre. Thank you.
veldig mange da, det stopper liksom ikke borti der. Det bare kommer biler forbi. En bil etter den andre. Tenk hvis det var dere som kom i en sånn her bil til jobb. Helt seriøst. Ludwig? Anniken. Is this your home? Er det bare det? Ni, klein kien. Hei ni, klein kien pong. Mø til tu pong, hei klein ni da, køn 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 da. Hei ni, tu gà ai. Tu gà ai bà đai. Hei klein ni tvơ mà hộp. Ni tvơ mà hộp hay, khăn khăn ni tụp tật. Hai cái lạnh này cứ chỉ cái lạnh bây giờ cái ai giờ cái ai tôi chỉ how much money do you earn from your work? Hai chỉ tham rồi sao mà and how much money do you pay to live here? 30 đô la tại tầng phượng châu chật ha ha sập how many days do you work and how long? Nơi này bơ hồng trận ấy ở mà ngày mà tất thứ ca tập của mùi ngày vậy tại hồng trận ấy mà tất thứ ca bơ ngày hết chắc vì ngày chăn đo ngày ở sáu hai máu của mùi từ máu một bảy hai ngày tất thứ ca tranh máu ở bảy máu ngày ngày tất còn đại ban châu bê mà tất thứ ca nó hết hai máu một bảy Jeg får en sånn følelse i meg, jeg får lyst til å si sånn, åh, stakkars. Men så tenker jeg, hun har jo sikkert bodd her hele livet, for alt vi vet. Så hun er jo, for hun er jo dette hjemme henne, så hun ser jo ikke på det som noe ille, men for oss som du sier, som litt bortskjemte, som har egen seng, har et rom som dobbelt så stort som det her, så føles det liksom så merkelig å komme hit. Jeg hadde aldri trodd, altså rommet hennes jo like stort som badet vårt hjemme større enn hele huset hennes. Ja, det vel ikke akkurat sånn hun planla å bli voksen og sitte på en fabrikk og sy klær. Det vel ikke akkurat det drømmen hennes var når hun var liten, liksom. Bought something. Klær må man kunne blive tre gange, men tror på ting at jeg tager mig der en gang, når vi må kunne blive tre, hvad har jeg nogen jobnæg med kæde, som jeg tog på rumme ved Jai, vi kan ikke tage ting der til nogen, tager mig fire klær, ja, mui, tager ting fire, ja, wow, vi køber klær to gange i året, for to dollar på et plagg, max, ligesom to gange i året, fire dollar på klær i året. Tror du de har klær fra Kambodsja? Det burde de, i hvert fall. Made in Vietnam. Rart hvis de ikke har det. Made in Kambodsja, faktisk. 35 dollar for den. Det mer enn leiene seg. Hvor betalte det? 30? 30, tror jeg. Jeg merket at det var veldig vanskelig å dra på mango. Jeg synes at en person som lager klær også skal kunne ha råd til å kjøpe dem. Hey man.
det var. Du gjorde det. $1.75 for all these clothes. Ja. Å, herregud. Nei. Vi har akkurat kjøpt klær til prisen av en slikkepinne. Hva har vi kjøpt? 5 plagg. Så da blir det et natt på det lille rommet. Vi fikk jo akkurat vite at vi skulle sove der da. Hva tenker dere om det? Jeg har godt av det da. Jeg tror jeg har kjempegodt av det. Det ikke sånn, jeg har ikke så veldig lyst. Det ikke, jeg vil heller ligge i en hotelseng, liksom. Men jeg har kjempegodt av det. På veggene så var det jo spindelvev, oppe i taket var det spindelvev. Det hvis jeg hadde hatt spindelvev og mør på rommet mitt, så hadde jeg jo blitt, jeg hadde freaket ut. Ja, det Mens for hun er det jo, for alle her så er det vanlig. Full antibakflaska, den tom i morgen tidlig, så ser det sånn. Ja. Jeg sitter hele natten. Den tom i morgen. Ja. When you were a little girl, did you have any dreams or ambitions for your life? No, we do, mong à. Em chong hiền kháng bền. Ừ, nhưng mà hiền chọc thầm nặng tịch đá, đọc bên chẳng hiền tiết vì với anh chị ấy là đọc tớ. Are you happy? Em sao sẽ phải chất mà, bộ ấy vì nơi đặc khoa khăn chẳng dương. Rồi mốc khoa khăn, rồi khoa khăn mộc chẳng dương thử cục cung của ai ở bàn mà xóm rùm nè. Hun sa jo at hun ikke var lykkelig. Jeg spurte jo, ja, om hun var lykkelig. Hun sa jo ikke det hele tatt, liksom. Så det, og det nesten enda verre å høre. At ja. Hun liksom, ja. Jeg faktisk, helt ærlig, jeg forventet å få et ja. Jeg trodde jeg jo. Jeg trodde fordi hun ser så hun er så lykkelig. Eller sånn, hun går rundt, snart og smiler til oss, er med oss hele tiden. Og, vi, og så spør jeg henne, er du glad? Are you happy? Så, ja, jeg trodde hun skulle si ja. For det virker som om alle egentlig har det så bra her. Til å liksom, ha det sånn, fordi de... Ja. Tror de forstår jo ikke hva noe annet er. De har ikke sett et hus i Norge og hvordan det ser ut, liksom. Så de, jeg trodde hun skulle si ja. Trøblig en jøy. Har det noe, den er nøy nær enn meg. Har det bare den nær på. Men jeg synes det er så utrolig teit at man liksom må dra ned hit for å skjønne det, liksom. Ja. At liksom, man lever liksom i den bobla i Norge og tror at, altså... Jeg man sa tror jo, man vet. Jeg, ja, man tror man vet. Man tror de har det fælt, men man vet ikke hva fælt betyr før man ser det, altså. Nei. Britten er vitt. Åh, det kommer sikkert å være kjempevokt. Varme deg, Frida. Å, så heldig jeg er i dag. Litt reis hos deg. God natt. Good morning. Men det her er hun vant med. Hun sover sånn som dette. Jeg klarer jo at jeg har fått lite søvn, men det er det at jeg har ondt i kroppen, liksom, fordi det er ondt å ligge her. Ja, du må ha hofter av betong. Ja, i hvert fall. 6:12. Snart på jobb, vet du. Ut og sykle her. Åh! Har du sovet i det hele tatt? Nei. Jeg kommer til å besvime over den jævla symaskinen og ødelegge den jævla sykkel. Jeg foretrekker en seng. Det var ikke så godt. Og jeg synes jo på en måte synd på henne som har det sånn, men for alt jeg vet så kan det være at hun har lugget sånn i alle år og er vant med det. Ja, hun er jo vant til det da. Hun har jo sikkert aldri sovet på noe bedre, så hun vet jo kanskje ikke hvordan det er heller. Det blir spennende å prøve å sy klær og gjøre den jobben hun gjør hver eneste dag. Men jeg er ganske trøtt, jeg er ganske sliten, og jeg er helt ræva til å sy. Så det kan bare bli morsomt å se. Hello. Hi. Welcome. Thank you. Please go upstairs to work. Okay. Det vifter da. Ja, det har det. The first time we start. And after we see the line here.
see the line here. Faen, feiler det deg, da? Det er slitsomt. Det er uvant, da. Det har jeg aldri gjort noe sånt før. Jeg har jo så vidt tatt i en symaskin. Tenk å sitte hele dagen og gjøre det her. Det her var jo ikke så vanskelig. Og vi vet egentlig ikke hvor lenge vi skal sitte, og jeg er litt sånn, ja... Unnskyld, hvor lenge skal vi sitte? For det er ingen som vet noe. Åh, får ikke det her til. Den har gått ut, og liksom, nå er det bare sånn... Slutt å falle ut! Jeg tror jeg ødela maskinen. Resten av dagen så blir det vel bare mer syring, tenker jeg. Så det er bare å... Bare å komme i gang. Nå går det jo ikke. Ja, nå er det jo sånn at jeg har funnet ut at det er et system på dette, siden hun foran meg leverer klærne til Anniken, og Anniken leverer klærne til meg. Og min oppgave er å sy den sømmen som går her. Og hvis jeg gjør feil, så er jeg nødt til å ta opp alle stingene. Og i sted så hadde jeg ikke helt teknikken inne, så da... Da sa han Odum, da, guiden vår, at folk klagde på meg siden jeg ikke jobbet raskt nok. Og da, måte, var det sånn, da kjente jeg litt på det stresset, da, at jeg måtte skynde meg. Men det er på en måte som en evig ond sirkel. Siden det slutter aldri. Du bare sitter her og syr samme søm om og om og om igjen. Så er du ferdig, og så kommer det nye. Og nå har jeg suttet her i hvert fall 2 timer og gjort akkurat det samme. Og jeg er sulten, og jeg er sliten, jeg har vondt i ryggen, så... At de holder ut det her, det er sykt. Å, gøyre mamma. Skal du spise den fisken i frokost? Nei. Men smak på den andre. Nei, vet du hva. Det er jo... Æsj! Oi, æsj. Det er for å få det. Hva skal jeg ha? Jo, fint! Vi gjør noen kjøl, man! Stå i mal! Hva er det mal? Hva er det mal? Det er flert å spørre om å soya. Hva er sånn? Ingen av grannene. Det er kambodsjansk mat, da. Det er sånn bittert. Lunsjen var ikke så grei. At jeg ikke ville spise. Jeg syntes jo det var frekt, og jeg syntes ikke det var noe koselig å sitte der og ikke ville smake på maten deres. Nei. Det er sånne små larmer. Men, hvor smaker du? Nei, jeg har ikke lyst. Ta den du, liksom. Nei, vet du hva? Men du kan jo smake, liksom. Hello. Hello. Go back to work now. Ah, yes. Den kanten her. Det er bare den sømmen. Det er bare det eneste jeg gjør. Og alle har... Hun bak meg også har en sånn... Hun syr en sånn strek, liksom. Og du sitter jo i nøyaktig samme posisjon. Og du gjør nøyaktig det samme hele tiden.
i 8 timer. De jobber sikkert lenge, og de har mye overtid også. Og jeg tenker, hvis jeg skulle hatt en lønn for det her, så skulle jeg i hvert fall hatt mer enn 150 timen. De er jo strenge. Det er jo sånn at hvis du ikke får full for arbeidet ditt, så får ikke neste mann det. Så de er jo avhengige av å ha meg her. Jeg kan ikke ta meg fri herfra nå, bare fordi jeg kommer fra Norge. Jeg har et arbeid å gjøre her, liksom. Jeg trodde dere tullet når dere sa jeg skulle sitte her i flere timer, men... Ha sittet her en stund, da. Det her er noe de er vant til å gjøre hver eneste dag. De har sikkert en slags rytme på det. Og jeg har heller aldri hatt en jobb, sånn tidsmessig, sånn på den måten. Sånn at... Jeg tenker jo at det er litt annerledes for meg enn det er for de. Akkurat i hvert fall de da, har en helt grei jobb. De har jo en jobb, men det er ikke noe jeg vil jobbe med. Jeg er ikke vant til det her, da. De som jobber her gjør det her hver eneste dag. Kanskje ikke så greit for kroppen vår da, som det er for dem, for de er jo vant til det. Det å sy er jo ikke den verste jobben her i verden, det å sitte med en symaskin. Det er jo mye andre ting som er mye verre, og så sitter de jo. De sitter hele dagen, det er ikke noe fysisk hardt slitsomt på den måten. Jo, men nå er det jo sånn at de her nede er vant til det. Altså, de sitter jo ikke på stoler ellers heller. Jeg er jo vant med å sitte i en stol uansett hva, og ikke i en krakk. Jeg ligger jo i en seng og ikke på gulvet, altså, ja, nei. Forskjellen på oss, kanskje de takler sånt bedre enn meg. Men å si at de har det ikke stille fordi de er vant til å ha det sånn, det kunne jeg ikke sagt. Er du sliten? Ja. Hvorfor er du sliten? Jeg er så sliten at jeg rister. Jeg kjenner at jeg er jævlig glad for at jeg ikke er en tekstilarbeider. Og at jeg synes veldig synd på de menneskene som må ha det sånn. Det verste er vel at det her er en av de vi faktisk slipper inn i, så lurer jeg på hvordan det er de vi ikke kommer inn i, når det er liksom, når det ikke er ordentlig do her engang, for de ansatte. Hvor lenge jeg kunne holdt på i dag? Jeg må bare holde på til det stenger, da. Jeg vet ikke når det stenger. Men jeg regner med at jeg bare må holde på til jeg besvimer. Jeg merker vel det at man blir drevet veldig langt når man ikke sover og ikke spiser. Og har en kambodsjaner stående over deg hele tiden og overvåker at du syr riktig. Da sitter du og er veldig skjelven fordi du rett og slett ikke har noe energi. Du er helt utkjørt og du har ingenting å gå på. Det er helt ekstremt mange inntrykk. I tillegg til at man er helt nedbrutt fysisk. Jeg er så utkjørt at ikke jeg vet hva jeg skal si eller hva jeg føler om noen ting egentlig. Jeg kommer til å sy meg fingeren snart, ja, altså. Is this supposed to be like that? Lønn til å leve av. I går tjente dere $3 hver på jobben på tekstilfabrikken. Det er en vanlig dagslønn for en tekstilarbeider her. Vi vil utfordre dere på hvor kort en slik dagslønn rekker. Derfor skal dere i dag overleve på disse pengene. For en tekstilarbeider skal lønnen ikke bare dekke mat, men husleie, strøm, klær, alle nødvendigheter, til og med utgifter til barna og helse. Det skal dere slippe å ta hensyn til. Men vi har fjernet tannbørsten og tannkrem. Det må dere skaffe for pengene. I tillegg skal dere lage et varmt måltid til den lokale familien deres, nemlig produksjonsteamet og våre nye venner. Ja, men kan vi ikke lage et eller annet sånt, hvis vi skal ha med ris? Ja. Siden, ja, det er billig. Du blir fort med, det er billig. Ja.
Og så kunne vi hatt kylling og bearnaisesaus eller noe. Bearnaisesaus koster jo ingenting. Men jeg vil ha med noen salater, så jeg tenker ja. At hvis vi kjøper salaten her, så vi sikre på at den liksom rein. Ordentlig, ja. Ja. Nei, men vi kan jo finne noe. Det jo ikke så dyrt, det da? Oi, faen i helvete der. Den koster tre, så vi hadde... Hvis vi skal ha tre sånne, så vi allerede oppe $9. Først så dro vi til et supermarked. Vi tenkte vi kanskje ville kunne selge litt på kvalitetsmaten. Og da vi kom dit, så for meg som person, så syntes det var helt greie priser der. Men med tanke på at vi hadde $9, så så jeg at det går ikke an å kjøpe alt her. Og ikke til så mange personer, det går ikke. Men hva gjør vi hvis vi ikke skal ha kylling? Vi skal jo ha kylling, men det litt dyrt her. Hæ? Det litt dyrt her. Men vi kjøper ikke kylling på markedet. Nei, Frida, det gjør vi ikke. Nei, det gjør vi ikke. Kan vi ikke si hva andre ting også først da? Salat og ris og sånne ting. Kanskje vi må revurdere denne kylling og barnesøs og kanskje ta... Vegetar. Grønnsakssuppe. Ja. Sånn, når du skal lage thai i Norge... Grønnsakssuppe med ingefær og for eksempel litt sånn kokosmelk. Typisk ja. Thai-suppe. Sitrongress. Det kunne vi jo prøvd. Ja. Men det hadde jo vært gøy å lage noe helt norsk da. Ja, men vi ser. Vi tar og kjøper hovedgrønnsakene først, og så ser vi etterpå hva vi har igjen. Den koster cirka $1. Hva billigst? Bare ta den billigste soppen. Hvitløk, det dropper vi, eller? Ja. Der squash. De gule. Men det kan vi jo kanskje kjøpe på markedet. Men vi må skrive den ned, fordi gullerøtter og skreller man, og det kan vi jo kjøpe på markedet. Skriv poteter, squash og gullerøtter kjøper på markedet. Men vi kan jo kjøpe, altså... Grønnsakssuppe, det går an å putte opp i noen pasta. Skriv opp agurk også, for det er også skrellemann. Eller vi kan. Vi kan. Agurk i suppe. Ja, men hvis vi skal ha salat ved siden av. Har du agurk i suppe? Nei. Så hadde jo gått an å ta tomatsuppe, pasta og egg. Men, ja, det er veldig norskt. Det er det. Men jeg tror ærlig talt ikke hadde blitt noe billigere. For å se på den boksen her, så koster den 1,50. Sant? Dette er cirka suppe for en person. 1,74. Ja. Det går bra. Men nå har vi rått kjøtt. Nei, det har vi ikke. Jo. Nei. Hvorfor har vi ikke råd til det da? Kjøttboller. Sånn. Matvarebutikker her nede er jo ingenting for oss. Sånn egentlig. Det er jo ikke det. Men jeg forstod jo i dag og når jeg fikk $3 at da var plutselig ting kjempedyrt. Da var ikke noen ting billig lenger. Da var alt svindyrt. Nei, 8,85, og så 10,55. Koster det ikke 1,40? De der koster 2,95, da. Vi må kjøpe tannkrem og tannbørstrå. Oh, ja, stemmer. Da tar vi de, da. Grønn, lilla, blå. Ja. Det ser feil. Ja, da må vi legge de tilbake. Det er de som er problemet. Hvis vi legger de tilbake, så... You know the toothbrush? Yeah. We don't want that. We just want take it away. Da blir det $6. Da vi var ferdig å kjøpe varene, så hadde vi kjøpt 4 varer for $6. Og det var en brokkoli, en blomkål, bakpakke med sopp og en liten pakke med kjøttboller, som vi tenkte kunne være greie å ha opp i en grøntsakssuppe. Da har vi brukt. Hvor mye dollar brukte vi? Skal vi se, vi brukte cirka $6. Men struktur, hvis vi bare tegner det ja, okay. Det vi skrev på butikken, da, det var poteter. Så tegner du en potet, så hun skjønner. Gulrot. Squash. Tannbørste og sånn. Tannbørste, ja. Og tannkrem. Ok, da har vi så mye som $3, nei, jo, $3.42 har vi igjen. Ja, slash 17 mil. Men dere, da ringer vi Odum, eller jeg kan ringe han, og så spør vi om vi kan møte struktur på markedet. Ja, ja. Hi Odum, we need your help. We were at
supermarket today on a place called Lucky. And we were supposed to find food for 10 people. But now we feel like we need your help. We just wasted $6 on food for maybe 3 people. I see you have a lot of food here. How much did you pay for it? But how long can you and your husband survive on this food? Is food a big cost for you? Da vi nok sultne. Like sultne som vi var da vi jobbet I fabrikken I går, for å si det sånn. I Norge det her liksom mat for en dag for tre personer, kanskje? We have $3 left. Okay. $3 and 1700 real. And for $3 and 42 cents, we are going to buy potatoes, carrots, squash, onions, ingefær, I don't know. Ginger, yes. And toothbrush and toothpaste for $3. Do you think that is... Do you think we will get it in the market? Mấy đô la à? Mấy đô la mà qua một bao rồi. Ai bán? Maybe. Maybe we should take one carrot. $2.50. But we need like no, we don't have enough. Ja, men så driter I den tannbørsten altså. Vi feiler oppdraget. Vi feiler oppdraget. Vi hadde jo bare et par rill igjen. Det var litt morsomt for at jeg klarte å prute litt. Vi fikk kjøpt tannkrem heldigvis. Men noe tannbørste ble det ikke, så vi ble enige om at vi skulle pusse tennene med fingeren. Sånn ble det. Så det blir det litt sånn pirking. Ja. What is this? Garlic water. Garlic water? Yes, it looks very good, they say. Jeg har jo lært at de her nede ikke tjener noe bra med penger I det hele tatt. Og altså, det jo ikke et måltid jeg ville hatt hjemme. Jeg mente at denne utfordringen her noe av det jeg lærer mest av. Fordi at hva du får for $9 I et land, ikke noe du ser på TV, det ikke noe du hører om. Hva det faktisk koster å leve I et land, det får du ikke vite like mye om, føler jeg da. De har det jævlig fordi at vi har det bra. Og alle sier at verden urettferdig, men nå ser jeg hva urettferdig faktisk betyr. Det må være jævlig hardt. Jeg tror de klarer seg akkurat. Du har rett og slett ikke råd. Du har ikke penger nok til å hverken kunne gi eller få. Altså, du har akkurat nok med bare deg selv. Og det akkurat sånn du overlever, på en måte. Jeg har faktisk lyst til å tatovere det klistremerket på ankelen min, liksom. De går rundt med den her. We need $160. $160, det ingenting I Norge. Akkurat nå har de gjennomsnitt $100 I måneden, det 600 kroner. Det det koster å kjøpe en jævla genser I mange klesbutikker.
Det det de tjener I løpet av en hel måned. Og det klistermerket beskriver situasjonen så utrolig bra. Og det eneste de ber om penger sånn at de kan være mette. Penger sånn at de ikke besvimer på jobb. Nå har jeg tatt en tatuering på et loft I Phnom Penh. De har ikke penger til mat engang. De store kleskjedene sulter arbeiderne sine. Og det ingen som stiller dem til ansvar. Alt det som skjedde I dag, jeg sliter fortsatt med det. Jeg kan tenke på det og så begynne å grine. Det startet vel med at når alle sammen skulle introdusere seg selv og skulle fortelle sin oppgave, hva de gjorde I tekstilfabrikken, og alle begynner å forklare hva de syr, og en jente sier at hun har sydd fast hver sin side av en genser på skulderen, den ene sømmen her, I 14 år. Hva er det for noe jobb? Du sitter ikke og syr to plagg sammen, en søm I 14 år. Hãy tới đó lên nhà chụp cục 23 nhà ơ. Hồi chăng tới kê ắt ới chô lê. Kê vay bạc hiệp dương. Nhum sănom pơ ai nhà đên. Nhà đên tính tầm nênh khá sọc khnai nưng á chuối cam mà có phong. Ban prạ khai tích á. Chăng ở vậy đại cam mà có quạt tiêm tiên ní. Tại cam mà có không mà nè nâng trời ca chỉnh châm mà bộ mà nai con. Crua xa nơi ai tia tiên thay crua nai chứ ắt miên lôi tự bê tì. ໃຈຈອງກາເກໃຫ້ຮອດຮອດថ្ងៃນີ້ត្រូវបានដាច់ខែឡើងគឺឃើញលុយតែពេលបើកលុយទេហើយដល់តែពេលហើយសំបីតំបើវិជ័យអីគឺត្រូវការចងការគេរហូតHar du sett den videoen Odum har lagt ut på... Hæ? Lagt ut? Hvem har lagt ut? Hvem? Odum. Fra tekstilarbeidere, demonstrasjon. I dag? Ja. Nei! Wow. Bloody return to Freedom Park. Men du ser jo, de bruker jo ikke vold. De gjør ikke det, de står bare og blir banket av politiet, liksom. Men han vi skal møte I dag, han Jåt, han på det her I dag. Jeg var på det dag, da barn, mine barn, min samarbeid, punktiv, men jeg kjører min I går. Jeg tror meg at jeg var på bok, på kabel, på knån, på kjøn. Jeg var på grep og gjør det. Når han tok oss med til stedet der han ble angrepet, da, eller slått ned, så ga det ganske mye inntrykk. Altså, han skulle ikke tro at det var så ille å på en måte kunne stå for en sak, og så blir du slått så hardt tilbake. Du bare ikke bare bare gjør det vitt, knjom, tar bare ikke kommer inn om heim, knjom, tar bare ikke som lapp, knjom, kan knjom akkurat deg. Som må ta det litt. Du har alltid gjør min kære lef bang på, og du ikke min kære på den jeg kjøtt. Stopp den tenning bäck då men jag vet där tam någon där. Oavsett vad vi spurt honom så var han väldigt sån där jag ska fortsätta att kämpa liksom. Lidenskapen han hade överför sin sak, det gjorde väl mest intryck egentligen. Och liksom det han sa att min motivation är då att man kunde se att det blir en förändring och se att ting blir bättre. Då bäck chia lomba på när så jag tror tae två ka to su två ka psyiem tål tae tutu ban chok chay.
ខ្ញុំគិតថាអ្វីដែលយើងតស៊ូអ្វីដែលយើងអត់ធ្មត់អ្វីដែលយើងខិតខំប្រឹងប្រែងគង់ថ្ងៃណាមួយទទួលបានលទ្ធផលហើយ ធ្វើការនៅរោងចក្រហ្នឹងគឺរោងចក្រ6គឺ14ឆ្នាំខ្ញុំគិតថានៅក្នុងរោងចក្រពី1ថ្ងៃទៅ1ថ្ងៃពី1ខែទៅ1ខែពី1ឆ្នាំទៅ1ឆ្នាំគិតថាអក្រក់ទៅអក្រក់ទៅការពីខ្ញុំនៅក្មេងខ្ញុំតែងសម័យថាខ្ញុំចង់រៀនចេះដឹងខ្លាចថាចង់រៀនខ្លាចជាអ្នកចេះដឹងមិនរូបចឹងតែគិតថាខ្ញុំគ្មានលទ្ធភាព synes bare det så godt at dere kommer her og bryr dere, og at vi får sagt våre historier. Og liksom, det var derfor hun gråt, fordi vi var der og brydde oss. Og det gikk skikkelig inn på meg. Liksom, jeg måtte ta henne i hånda. For at jeg, takk for at jeg får lov til å komme og høre historien din. Liksom. Det var, ja. Åh, nei, det bare... I know that you know that your situation is bad, but I don't think you know how bad this really is, because in Norway this is not okay at all. Jeg skal ærlig innrømme og si at når jeg har sittet hjemme i senga min i Norge og hørt om alle som har det vondt, og du ser det på nyhetene og du hører om ting, så har jeg tenkt at det finnes mye mennesker som blir født, og så har de en oppgave i livet, og så dør de. Og that's it. Hvor mange er det som taper her hvert år da? Akkurat i hvert fall de da, har en helt grei jobb. De har jo en jobb. Jo, men nå er det jo sånn at de her nede er vant til det. Altså, de sitter jo ikke på stoler ellers heller. Ja, nei. Jeg har tenkt på det mange ganger. Jeg har tenkt at det finnes så jævlig mye unødvendige mennesker i verden, fordi jeg er jo på en måte ingenting. De gjør ingenting i løpet av livet sitt. Jeg har tenkt det mange ganger. Men når du begynner å intervjue en person, så er hun jo akkurat like mye verdt som det jeg er. Når jeg kan gøre det, er at jeg kan gøre det sånn at jeg kvart her. Jeg kan gøre det sånn at jeg kan gøre det. Hvis jeg kan gjøre det sånn at jeg kan gøre det, så kan jeg gøre det sånn at jeg kan gjøre det. Så jeg kan gøre det sånn at jeg kan gjøre det. If it's not too personal, but what did your mother die of? Her mother was passed away because of the family finance, and her mom passed away because of don't have enough to eat. Hun var 19 år og forteller at moren hennes døde fordi hun sulta i hjel. Hva slags liv er det? Hva slags start på livet er det? Moren hennes døde ikke av fordi hun hadde sykdom, eller fordi hun ble drept. Hun sulta i hjel fordi hun ikke hadde penger til mat. Jeg klarer ikke mer. Hadde den 19-åringen vært med, så hadde jeg gitt opp. Jeg hadde ikke klart å stå opp hver morgen og jobbe for å så gi alle pengene til faren min, så han kunne gi søskene mine mat. Jeg hadde ikke hatt nok motivasjon til å en gang stå opp. Det viktigste jeg har lært, det er nok at verden er utrolig urettferdig. Og det sier vi hjemme i Norge også. Men urettferdig er faktisk det ordet som passer mest. Det er ikke rettferdig at
noen sitter i 12 timer og syr og syr og syr til de besvimer av dehydrering og sult. Jeg eier ikke ord for det engang. Det er så utrolig urettferdig. Og det er faktisk sånn at vi er rike fordi at de er fattige. Vi er rike fordi at det koster oss 100 kroner å kjøpe en jævla t-skjorte på Hennes & Mauritz. Mens noen andre sulter for at du skal ha den. Jeg skjønner ikke bare hvorfor de store organisasjonene som Hennes & Mauritz for eksempel, du tar Hennes & Mauritz, som er en organisasjon med sinnssykt mye makt. Gjør noe, ta ansvar for din ansatte. Ikke bare sitt på rumpa og ta alt som en selvfølge. Det er faktisk folk som jobber for dere. Sant? Jeg blir helt satt ut. For det kunne ikke falle meg inn at noe sånt kunne skje. Man kommer aldri til å løse alt. Man kommer ikke til å få gjort noe med et helt verdensproblem. Det er ikke så mye man faktisk ber om. Man må få litt mer penger og en litt bedre stol og noen vifter i taket på en fabrikk. Man må bare pushe noen til å få det til. Presse på riktige knapper og dytte litt og få det til. Man må starte et sted, da. Jobben vår nå er å dra til Norge og påvirke alle andre. Ja, og hjelpe til ved å påvirke alle andre. Som, det er vår jobb nå, liksom, ja, det er, som vi tar med oss arbeidet. Ja, vi gjør det. Vi skal påvirke og vi skal engasjere folk til å bry seg. Det er jobben vår nå.